Da har vi jo fin vind fra høyre, så det blir ikke noe wake eller noe sånt nå. Ja. Perfekt. Veldig bra. Du klar, Henrik? Veldig klar. Veldig klar, vi har full... Grasshopper formation 2, report when ready. Ja, Grasshopper 2 is in position and ready. Kilo traffic, Grasshopper formation 2 aircraft, taking off speed 0, expect right turn for Leishen initially. Grasshopper 2, breaking left in 3, 2, 1, go! Ja, og hvis vi må gjøre en go-around, så det jo da bare å komme seg til høyre, tenker jeg, rundt låven. Absolutt. Jeg må løpe masten, ja. Her kan du nappe nå, tenker jeg. Her, ja. Fine greier. Da får du litt hastighet, og så... Ja, ja, ja. Nå er det sånn for trær og respekter, og her vi clear. Nice. Vi får bare prøve dette flyet. Så ser du jo da være gutter som vi bare fløy forbi litt, ikke sant? Så da... Ja, ja, ja. Ja. Da tar vi det bare sånn, med pent og pytt litt. Ja, ja, ja. Det blir sikkert ukoordinert og jævlig, men... Ja, du har den her. Der var den, ja. Så det jeg som skal fly ukoordinert og jævlig, ikke du? Jeg så ikke på den. Jeg har ikke sett på så mye instrumenter enn bakom på deg. Takk, takk. Du ser bare trimme som du vil, hvis du vil trimme. Jeg tror ikke jeg gidder å strekke meg for litt akkurat. Nei, jeg kan gi deg litt. Jeg gir meg litt bra når jeg er så opptatt, så blir dette bra. Det er oppe på bakken her, så du kan egentlig bare fly inn litt tett vettet, ikke sant? Nydelig. Gikk det, ja. Very nice, fullt. Kan du bare tørne inn her foran de guttene? Ja. Sette med nesa mot dem? Ja.